Det er en forestilling som du kan komme til å til et tidlig sted der du skal huske en ting som du har gjort når du var ung. Så det har lyst til at folk kan starte å huske de tingene som de har gjort før. Fordi det gir oss faktisk en type glede, det å huske de tingene. Så forestillingen det er litt sånn å minne av de tingene som du har gjort før. Spesielt din barndomstid. Med dette prosjektet vil jeg treffe ungdom som publikum og ha en interaksjon på scenen. Så det vil si at vi jobber en type workshop og forbereder de veldig kort tid for at de skal bli med i forestillingen med oss.